instrumentnøkkel. Ja. Vater. Ja. Rollkutter. Ja. Sideavbiter. Ja. Philips. Ja. Kombinasjonstang. Ja. Kombinasjonsnøkkel. Ja. Posidrive. Hvordan ser du at det er en posidrive? Disse taggrene inne i mellom her. Sporene her, ja. Ja. Hovedtang. Ja. Røyftang. Ja. Vannpumpetang. Ja. Slagskrutrekker. Ja. Maskinspett. Ja, flott. Ringnøkkel. Eller leddnøkkel. Leddnøkkel. Flatt meisel. Ja. Sånn kryss meisel. Jep. Torx. Ja. Dor. Ja. Skiftnøkkel. Ja. Bitskraller. Mm. Pakningsfjermer eller... Ja. Segeringstang. Ja. Fastnøkkel. Ja. Umbraco. Ja. Åpen ringnøkkel. Ja. Kjølgripstang. Mm. Eller en egen eller... Ja, det var samarbeid. Ja. Forlenger. Ja, kort eller lang? Lang. Ja. Og så spisstang. Mm. XZN. Ja, eller 12-kant kan jeg nå kalle det. Ja. Og så var det halvtoms. Ja. De to. Og... Så da den... Ja, det er da. Jeg vet ikke hva det heter, men du bruker på vinkelsliperen for å skifte blad. Ja, det er verdt utenfor. Så var det veldig gjennom alt. Ja.